Jeg heter Anne Eline Risnes, og jeg er klavierlærer her ved Institutt for musikkvitenskap. Jeg har også ansvaret for alle huskonsertene, så jeg har en god del å gjøre med studentene. Mine kanskje viktigste oppgaver som klavierpedagog er å få studentene gjennom instrumentet til å forstå et notebilde og å utvikle stilkunnskap. Så i tillegg til undervisning og spilling, så holder jeg på med et bokprosjekt om klaverpedagogen Eline Nygaard. Hennes utgangspunkt var veldig enkelt, nemlig at det skal være godt å spille, og at det du gjør ved instrumentet harmonerer med det du skal formidle. Noe av dette jeg også prøver å videreformidle da, til mine egne elever. Og det er jo det som gjør det også veldig moro å jobbe her, å jobbe med studentene. Så må jeg bare få lov å vise vårt lille klenodium. Det er et hammerklaver fra ca. 1795. Man hører veldig tydelig at dette instrumentet her er sånn som snakker, mens de moderne instrumentene, de synger. Det er kanskje den største forskjellen. Og det forteller veldig mye om musikken på 1700- og 1800-tallet. Og det er klart at det er veldig fint for studentene å få bare ta i dette instrumentet og høre forskjellen.